for. Så vi må liksom ikke lure oss inn i en forestillingsverden om at dette bare handler om evne. Dette handler også litt om politisk vilje. Og Fornebu er jo dessverre, vil jeg si, et monument over elendig byplanlegging. Vi sitter jo nå i en næringspark hvor alle de flotte husene er lagt ned i strandlinja, og så er det en prærie 100 meter herfra, hvor det ikke er et eneste bolighus. Det 300 boliger var ferdigstilt til årsskiftet. Stortingets ambisjon da hovedflyplassen ble flyttet var 14 000 boliger. Det står i dokumentene 10 til 14 000. Varaordføreren for Høyre i Bærum sa at de ville bygge villaer her. Det heldigvis ble de presset til å lage en reguleringsplan med 5 000 boliger. Så kom dette forhatte innsigelsesinstituttet inn. Og det som skjedde som konsekvens av det var at Miljøverndepartementet sa 6 000 de plusset på. Så det er ikke alltid sånn at innsigelse virker negativt. Men av de 6000 er det som sagt 300 som står ferdige, og man bruker som unnskyldning at det ikke er kollektivtransport. Fylkespolitikerne i Akershus har reist jorda rundt for å finne noe skinnegående som kan henge i lufta. Jeg ler meg hjel, hva er det for noe? Kan det ikke gjøres som det ene som hadde fornuftig koblet seg på et av de tre skinnegående nettene vi allerede har i Oslo? Så det er evne, men det er jammen meg også vilje det står på noen steder, og det får vi alle sammen ta et ansvar for. Jeg mener overhovedet ikke at Arbeiderpartiet er ansvarsfri i alle disse sammenhengene, men Høyre har også et ansvar, og jeg synes det er litt uverdig i debatten å bare skylle på staten. Solveig, du får en litt til deg. Jeg skylder ikke bare på staten, men jeg gjør oppmerksom på at en av de tingene som vi har på en måte gjennomtenkt ganske grunnig, det er jo at vi kan ikke overlate kollektivutviklingen bare til at det er hver enkelt kommune som skal betale eller utvikle det. Det som er problemet for Akershus fylke er jo at de har ikke hatt penger til å bygge ut, og da er det greit å reise rundt og utsette, for de har jo finforhandlet balansen rundt omkring i dette fylket, på hva skal vi bruke på E18, hva skal vi bruke i de ulike pakkene av bompenger. Derfor er det jo det vi har sagt at vi har et behov for å løfte staten i forpliktende med finansiering på infrastruktur, sånn at vi får til disse kollektivløsningene. Og så er det sånn at det blir ingen gode løsninger i Oslo hvis ikke vi klarer å få til Oslo ny Oslo-tunnel, sant, i det området. Men det er enighet til mye etterslett, og det er mange ting, men det er klart at hvis vi forventer at hver enkelt av disse tingene skal vedta høyere bompengesatser, og har krangel i hver enkelt kommune om at nå skal vi finansiere med å legge på bilistene mer for hver enkelt bit, så kommer dette til å bli veldig sakte. Det kommer til å gå utrolig tregt, og det er derfor vi er nødt til å ha en helt annet nasjonalt grep. Det foreslo vi i fjor. Vi la frem en stor kollektivpakke som henger sammen med det vi gjør her. Og så er det vår utfordring da, til regjeringen. Altså, vi har tenkt å gjennomføre det når vi kommer i regjering, men vår utfordring er at regjeringen tar noen av disse ideene, så kan vi bli enige om å koble disse planene mer sammen. Det vil bety at noen av de områdene som klarer å koble bolig og infrastruktur sammen vil få fortrinnsrett i utviklingen. Det kan selvfølgelig bety noen lokale irritasjonsmomenter og noen krangler, men vi er nødt til å gjøre det hvis vi skal klare å få de to tingene til å fungere samtidig. Og så bare si til deg, hvis vi hadde vet at Intercity i 2001, vi vet jo ikke Intercity i 1994. Ja, vi vet jo det, men da har vi kommet den der, så det er ikke vet at det står på. Det er helt gjentatt til ganger. Vi har altså, vi har de siste 7 årene klart å bygge 34 kilometer med dobbeltspor eller forlenget spor innenfor Intercity. Det er klart skal vi bygge hele dobbeltsporet til Intercity opp der, så tar det veldig lang tid med det tempoet som da skryter av veldig mye på jernbanen. Jeg tror vi er nødt til å tenke på andre finansieringsmetoder. Det er jo derfor vi blant annet påpeker offentlig-privat samarbeid. Det vil også kunne hjelpe oss med å få inn ekstra ressurser i forhold til det presset i norsk økonomi. Det er ganske interessant nå med den situasjonen som er i utlandet med lav aktivitet i bygg- og anleggssektoren. Det gjør jo blant annet at 2 av de 3 siste store anleggsprosjektene i Norge er bunnet av internasjonale selskaper. Som kommer inn med lavere priser enn annet. Det betyr at vi øker kapasiteten i økonomien vår til å håndtere store infrastrukturprosjekter. Så vi er jo inne i et tidsrom nå, hvor det faktisk i Europa er kapasitet til at noen land bygger mer infrastruktur. Det høres for meg ut som det er for mye demokrati i Norge. Altså at det finnes for mange småkonger som sitter rundt og bremser. Altså det, du var inne på det, Haugli, at det sitter en kommune som da ikke vil finansiere akkurat 250 meter. Men jeg får ikke helt tak i hvordan, altså ja, vi har nok penger. Vi har en slags politisk vilje, alle er enige om å bygge nok infrastruktur. Altså jeg får ikke helt tak i, hvor er det stopper? Hvem har skylda? Kreutzer, kan du se dette litt utenifra? Ja, interessant spørsmål, fordi enten så er det for
mye demokrati og for mange motkrefter, ellers er det for lite lederskap og gjennomføringskraft. Ikke sant? Jeg tror jo at vi alle er glad for at vi bor i et demokratisk land, hvor alle har lov til å si fra. Men det vi jo trenger er jo også at noen sier at «Guys, nå har vi hørt på det da, så, men nå kjører vi, nå tar vi noen beslutninger, og så gjennomfører vi». Og det må vi akseptere. Vi må akseptere det, at vi skal diskutere frem til beslutning, men så må vi av nasjonale hensyn tørre å ta noen beslutninger og smelle til å gjennomføre. Altså. Og det, de som tør å gjøre det, de får premie for godt lederskap, og vi som samfunn får gode løsninger. Og da er det et sånt eksempel til, nå har vi snakket om Oslo og Fornebu. Altså, se på Stavanger-regionen. Vi vet nå at vi har investeringstopper hvert eneste år fremover, i hvert fall til 2020, sannsynligvis frem mot 2025. Sånn som det er nå, så blir presset konsentrert veldig rundt Stavanger, Forus, Sandnes. Og det ligger klare planer for to tunnelforbindelser, samferdselsforbindelser, som gjør at du får tilknyttet Stavanger til omkringliggende regioner. Med en gang de er på plass, så får du spredd pressen. Det er mulig å bo flere steder, du får større multiplikatoreffekter, og du får mye mer ut av investeringene enn det du nå får, for nå får du veldig høye presskostnader ut av disse investeringene. Jeg hadde ønsket at vi var litt mer pragmatiske på gjennomføringsmodellene. La oss ta politisk diskusjon på hva vi skal gjøre, og så når vi enige, så kjører vi på. Og det å jobbe pragmatisk mellom privat og offentlig sektor for å gjennomføre disse prosjektene, det tror jeg er all grunn til å begynne å se på. Og der har vi har vært for politiske, vi har vært for dogmatiske i forhold til å utnytte den type løsninger. Jeg tror det er mye å tjene på det, og det er mange av oss som har lyst til å være med i de diskusjonene. Det var et veldig godt... Det var et veldig godt eksempel fra Kina i går. Vet ikke om du så det, de hadde da anlagt en meget bred vei, jeg tror det var 6 felt. Midt i veitraseren var det en gammelblokk. De som bodde der, et eldre par, nektet å flytte. Det de gjorde da var å kappe av deler av boligblokka på hver side, og så bygde de rett og slett bare veien rundt. Det er gjennomføringskraft, det. Men Valo, du har bedt om ordet lenge, så jeg har lyst til å... Vil du komme deg på denne diskusjonen, eller var det et annet poeng du hadde? Ja, det var egentlig noe annet jeg tenkte å se at tiden begynner å renne ut her. For du sa et veldig interessant tall her i sted, og du er litt tilbake til hvordan man kan hjelpe de unge. Og det var det med andelen som... spekulerer i boligmarkedet i Oslo. Hva var det du sa? 2 av 5 boliger var... 20% av boligmassen i Oslo er eid av feite 50-åringer som sekundærbolig. Ja, og det har vi skattetall for. Ja, og det... altså, jeg har jo litt mindre sympati med de enn jeg har med de førstegangskjøperne som sliter med å komme inn i et veldig presset boligmarked. Og det jeg lurer på er jo om det går an å på en måte gjøre det mindre attraktivt å spekulere i bolig for å ta vekk noe av det presset. Formuesskatten har vært nevnt som et tiltak. Altså rentefradrag, kan man gjøre noe der for håper å si, lån som går til sekundærbolig? Det er jo sånn at det er ekstremt lønnsomt å faktisk investere i en utleiebolig. Altså binder du renten for 10 år, så har du... en pengemaskin som rusler og går, gitt at boligprisveksten er på et visst nivå, selvfølgelig. Men er det noe man kan kunne gjort der for å på en måte ta vekk noe spekulasjon og sånn sett slippe de unge til? La oss ta en runde på skatteforhold knyttet bolig. Du har bedt om ordet, Bollvik, men var det for å kommentere infrastrukturen og den mer diktatoriske måten å bygge vei og bane på? Da gjør vi begge dele. Ja. Jeg er ganske sikker på at hvis vi får en ny regjering med Erna Solberg som statsminister, så kan Håkon Hauge bli boligminister likevel. Fordi de egentlig er ganske enige. Det er en liten utfordring at alt som er bra i Norge, det er også det som er utfordrende. Vi har for lite arbeidsledighet som skaper et ukvess i sektoren, ikke sant? Men vi skal fortsette å ha det bra. Vi skal komme fort over til pengene igjen da. Jeg tror vi skal akseptere et relativt høyt boligprisnivå i Norge, nettopp fordi vi har det bra. Fordi vi har en solid stat, fordi vi har en restriktiv kreditpolitikk, fordi vi ser at dette her kommer til å bære godt igjennom, så tror jeg vi skal akseptere at boligprisene er høye, og det er et nyansert bilde. De er mye lavere i Drammen,
enn vi er i Oslo. Vi er mye lavere i Moss. Vil det finnes noen alternativer for de som trenger de? Jeg ikke så himmelig redd heller, jeg. For disse 50-åringene som feite og eier noen leiligheter i Oslo til utleie. Vi trenger også et et utleiemarked. Og spesielt når vi trenger det i Oslo, med studenter, med arbeidskraft som på gjennomfart. Og så lenge vi ikke har noe veldig profesjonalisert leiemarked i forhold til bolig, så tror jeg ikke at feite 50-åringer med bolig til overs er det verste vi kan ha. Bra. Hauge, bare lyst til å begynne med deg. Erna Solberg hadde et glimrende poeng i sted om fjerning av formuesskatten. Det er jo selvfølgelig sånn, at, og det tror jeg vi kan være enige om, formuesskatt gjør at folk investerer heller i bolig enn å sette pengene sine i mer kapital som er nyttig for samfunnet som helhet. En løsning på det er jo, som Erna Solberg ønsker, å fjerne formuesskatten. En annen løsning er jo faktisk å sette bolig til markedsverdi også i formuesskatten. Men det tør dere ikke, eller? I det statsbudsjettet vi nå behandler i Stortinget foreslår vi en justering fra 40-50% av reell verdi. Og grunnen til at vi ikke tar hele skrittet ut, det er jo nettopp det som Vårvik nettopp har sagt noe om, som er veldig viktig. Vi trenger faktisk også et leiemarked i Norge. Det må være slik at de som ikke har egenkapital også har mulighet til å bo et sted. Det finnes ingen tomme boliger i Oslo. Altså det bor noen i alle sammen, enten leier de eller så eier de. Og det leiemarkedet i Norge er faktisk ikke for stort, det er for lite. Vi bør heller utvikle leiemarkedet. Alle de grep vi nå snakker om handler om, i grunnlegg sett om å sortere køen. Altså vi gjør endringer som gjør at noen rykker litt fram og noen rykker litt bakover. Men det løser ikke den grunnleggende utfordringen. Hvis vi skal ha flere skal få et sted å bo, må vi bygge flere boliger. Så dette er et område fullt av dilemmaer. Det er lett å si at vi ikke vil at feite 40-åringer skal spekulere i bolig som et formuesobjekt. Parallelt med det så er vi faktisk nødt til å ha et system hvor noen bruker sine sparepenger til å gi andre et sted å bo. Og derfor er det ikke bare å vri rundt på disse knottene, og kreativiteten er veldig stor, og det merker vi godt i regjering, for å si det forsiktig, i forhold til hva man kan gjøre. Men jeg tror grunnleggende sett må tilbake til det som jeg tror vi faktisk er enige om her, og det er at vi må få opp takten i boligbyggingen. Det krever et godt samarbeid mellom utbyggere, kommune og stat. Og hvis alle gjør sitt, så er jeg ganske optimistisk. Erna Solberg, du skal få siste ord i denne runden. Ja, nei, altså jeg ser jo at et svar i hvert fall for å begrense den skattemotiverte investeringen er å fjerne formuesskatten. Det er noen som forsøker å si at altså, svaret om å øke for eksempel eiendommenes verdi til full markedspris i formuesskatten, det ville bety betydelige endringer i kostnadene for de som eier boliger i Norge. Det ville kanskje synliggjort for mange hvor hardt formuesskatten egentlig slår inn, på hvor lave nivået den fortsatt slår inn. Så jeg tror ikke at det er en sånn spesielt god idé. Jeg tror det er mange andre gode ideer for hvorfor vi skal fjerne formuesskatten, for da ville det kanskje vært interessant å gjøre noe. Men jeg er enig i at vi må passe på en ting, og det er at det er nok utleieboliger tilgjengelig til folk. Og det er jo med vår selveiermodell, så betyr det at vi må være enten noen som profesjonelt har lyst til å leie ut, eller at folk som har en måte å drive næringsaktivitet på si. Og det er jo det, det er ikke bare skattemotivert, det er også en måte å spare på å kunne drive en liten virksomhet ved siden av. Og det synes jeg, altså, synes jeg også må være tillatt og mulig å kunne gjøre noe. Jeg tror altså at det skattefokuset er litt feil. Jeg tror, og jeg mener at det ikke er så mye press av det, som det er faktisk av denne mangelen på boliger. Da må vi passe på at vi lager mange sånne andre debatter enn det som er de reelle debattene. Og da har jeg lyst til å si at jeg er enig i at vi skal ha en boligminister i den formen at jeg mener at plandelen og boligbyggdelen bør være i ett felles departement. Det er ikke nødvendigvis at det skal være sånn at det skal være en minister som bare driver med dette, men altså skal vi ha det sammen. For der tror jeg det er en mismatch. Jeg har vært minister for bolig- og byggesaker, men alt det som kunne bringe til mer boliger raskere, det lå i Miljøverndepartementet. Og det er jo derfor alles klagesaker også går til Miljøverndepartementet på plansiden, og der er det miljøinteressene som har ofte fortrinnsrett. Og da får du en utfordring, for da er det andre interesser enn bolig, og derfor er det sånn at vi må gjøre noe med lovverket på dette området. Du må vekte opp boligspørsmål i lovverket og i beslutningsprosessen, sånn at vi får gjennomslag for boliginteressene. Og da er det
Ja. Fordi at det betyr også at du kan frata en del av de motivene for å ha innsigelser fra en del er jo helt gode, helt i tråd med den loven de har fått, men vektleggingen blir feil i systemet. Jeg har fått beskjed om at vi er nødt til å stoppe. Erna Solberg skal videre. Jeg har bare lyst til, sånn helt avslutningsvis, siden vi har en gjeng med boligmeglere her, Bolli, kan du love oss at du og dere nå slutter med den der, hvis du bare går opp 150.000 ting, så tror jeg at selgere er villige til å selge, og da blir det ikke noen ny visning. Har dere et ansvar, dere som sitter i salen? Ja. Ja. For dere er selgers mann ja, men, på kvinne. Ja, eiendomsmegleren har et ansvar for å fortelle folk hva de kjøper. Vi gjør et godt grep nå ved å innføre obligatorisk boligsalgsrapport ved alle boligsalg. Men vi har et ansvar for at folk skal kunne forstå hva de kjøper. Hvis bankene har utstedt et finansieringsbevis til de menneskene, ja, da skulle jeg utfordre deg tilbake og spurt ham å skrive den loven om frarådningsplikt og hvordan vi skulle håndtere dette i forhold til ikke etterpå bli beskyldt for å drive med trynetillegg og fradrag og for å ville selge til den ene, men ikke til den andre, og hvordan vi skulle administrere det. Nei, en eiendomsmegler har ingen plikt og bør heller ikke ha noen plikt til å fortelle noen at du bør ikke bruke de pengene som banken har utstyrt deg med. Men vi skal bli enda bedre, det skal jeg i hvert fall love. Vi skal bli enda bedre på å fortelle folk om hva de kjøper, sånn at de slipper de ubehagelige. Det kan jeg ikke garantere at de skal slippe alle de ubehagelige overraskelsene. Vi skal gjøre det vi kan for å redusere omfanget av ubehagelige ting etterpå, som da vil komme oppå belastningen ved å betjene lån og avdrag. Jeg fortsatt vil gi hele panelen en mål og plass. Og Erna skal videre. Jeg vil takke Tom for en fantastisk fin ledelse av debatten. Og jeg skal ikke bruke mye tid. Jeg er helt sikker på at vi har 250 mennesker som gjerne skulle spurt spørsmål.